Her video 11 i temaet geometri i planet. Vi skal nå se på Pythagoras læresetning. Pythagoras læresetning er en metode som brukes for å regne ut lengden på siden i rettvinklet trekanter. Altså trekanter som har en rettvinkel eller en 90-graders vinkel. Denne metoden kan bare brukes på rettvinklet trekanter. Så hvis vi vet to av lengden på siden i trekanten, så kan vi bruke Pythagoras for å regne ut lengden på den tredje siden. Pythagoras læresetning den sier at katet i andre pluss katet i andre er lik hypotenus i andre. Og da husker vi at de to sidene som går ut fra den rette vinkelen kaller vi for katet, og den tredje siden som står rett ovenfor den rette vinkelen kaller vi for hypotenus. Og katet i andre pluss katet i andre er lik hypotenus i andre. Det betyr at hvis vi har to kvadrater her, der siden er like lang som katetene, så er de to arealene like stort til sammen som det kvadratet som står her, der lengden er like lang som hypotenusen. Så hvis vi vet at de to siden her er 3 og 4 centimeter, så kan vi regne ut de to røde arealene. Det ene er 9 kvadratcentimeter, fordi 3 ganger 3 blir 9, og det andre er 16 kvadratcentimeter, fordi 4 ganger 4 blir 16. Og da er det grønne arealet like stort som de to til sammen, altså 9 pluss 16 kvadratcentimeter, som blir 25 kvadratcentimeter. Og da, siden vi vet at det grønne arealet er et kvadrat, så vet vi at den lengden der må være 5 cm, fordi 5 ganger 5 blir 25. Eller en annen måte å se på det, det er at kvadratrota av 25 blir 5. Da skal vi se på noen eksempler her for å bruke Pythagoras for å regne ut de ukjente siden i trekanten. Og da kommer vi nå til å sette opp det stykket her som en ligning. Så hvis det vi går igjennom nå er fullstendig gresk, så kan det være lurt å gå tilbake til de videoene som handler om ligninger og friske opp det litt grann før vi går igjennom det her. Den ukjente siden her, den kaller vi for x, og så setter vi opp stykket som en ligning. Da har vi den ene kateten i andre, pluss den andre kateten i andre, er lik hypotenusen i andre. Altså 4,3 i andre pluss 7,2 i andre er lik x i andre. Regner vi ut det, 4,3 i andre blir 18,49, og 7,2 i andre blir 51,84. Legger vi det sammen, og så tar vi kvadratrota for å få bare x på den ene siden. Finner vi ut at det blir tilnærmet lik 8,39. Og da bruker vi tilnærmet lik tegnet her, fordi at det svaret som vi fikk på kalkulatoren nå hadde flere desimaler enn det svaret vi har skrevet. Og så snur vi ligningen, eller svaret, sånn at vi får x-en på venstre siden. Og så har vi to strek under svaret. Og da har vi regnet ut at den ukjente siden av trekanten er 8,39 cm lang. Og vi har et nytt eksempel, der den ukjente siden er en av katetene. Da kaller vi den fortsatt for x. Så setter vi opp det på samme måte som vi nettopp gjorde. Da ser vi at det er kateten, den ene kateten som er ukjent. Da får vi den der, x i andre, pluss den andre kateten i andre, er lik hypotenusen i andre. Så regner vi ut det vi kan. 4,7 i andre blir 22,09, og 6,5 i andre blir 42,25. Så bruker vi flytte-bytte-regelen for å flytte 22,09 over. Regne ut, får vi x i andre er lik 20,16. Så tar vi kvadratrota på kalkulatoren og finner ut at x er tilnærmet lik 4,5. Så skriver vi benevnelsen.
Og sette to streker under svaret.